Hva slags stillingsbetegnelse har du? Ja, jeg er politimester. Men jobber etter forrige politireform. Nå er vi jo inne i en ny politireform. Etter forrige politireform, så på det tidspunktet i 2000, da var jeg overvåkningssjef. Så jeg var permittert fra politimester på Nordmøre, som jeg hadde da vært i siden 84, eller noe sånt. 84. Og da de overtallige politimesterne, de da ble da enten inn i nye stillinger, hvilket jeg ikke var interessert, og andre helst som ikke var, synes jeg burde heller være på et annet sted. Da var jeg fortsatt overvåkingssjef for å ta ut den. Og da valgte jeg, når det var slutt, å ikke melde meg inn i nytt politidistrikt, som jeg veldig naturlig kunne ha gjort, for det hadde jeg vært så lenge. Da valgte jeg den modellen at jeg fristilles. Da er jeg fristilt politimester, og til politidirektørens disposisjon, som det heter. Det betyr at da får du oppdrag, og så avgir han, eller hun da, den ressursen til departement, eller hvem som. Så jeg har jo jobbet med litt av hvert, og det siste jeg har hatt nå, forrige uke, eller avsluttet, det er å evaluere politi, nei, hva heter det? OP sommer, altså hva som skjedde i sommer med terrortrussel og hvordan samfunnet agerte på det. Så det var ferdig med i forrige uke. Så det er en siste oppdrag, i tillegg til dette. Så det er med politidirektørens samtykke at jeg får bruke min bakgrunn for å bistå Høgskolen i Molde med forelesninger og knytte andre til forelesninger innenfor samfunnsberedskap, for det mener noen at jeg har en viss bakgrunn for. Det er bakgrunn for titlen. Så, for jeg lurer på, jeg kunne godt kutte ut dette, i og for seg, men samtidig så sier den bakgrunnen at jeg har en, den sier jo litt om min plattform, det kan jeg si. Og så er det noen som lurer på om jeg er veldig frittalende, så er det helt åpenbart det at vi har en ytringsfrihet i Norge, beskyttet i grunnloven, og politidirektøren er fullstendig klar over at jeg lar meg, og etter avtale med han, kan fullt ut delta i samfunnsdebatten. Så alt det der er så ryddig og klarlagt på mail og brev og tillatelse og alt mulig. Det er fristilt. Ja, i dag, som er et viktig poeng for meg, det er også å prøve at vi har tegnet en rød tråd i hele semesteret, og ved slutten av dette semesteret her, så vil jeg da gå tilbake til utgangspunkt, nemlig ledelse. Ved at beredskap er en lederutfordring. Og dette er jo noe som jeg begynte med, at lederens viktigste oppgave, det er å føre virksomheten selvsagt mot de fastsatte mål. Og nå er det jo slik at en virksomhet kan ha et smalt målbilde, eller den kan ha et bredt målbilde. Så hva som er virksomhetens mål? Har vi en svamp et eller annet sted liggende grei, eller nei? Ligger den under deg? Altså, jobber du for en såpefabrikk som leder, så har du selvsagt et ganske smalt målbilde. Det er ikke så bredt. Det er å få effektiv produksjon og produsere for overskudd for aksjonærene. Slik vil det være i prinsipp i alle produksjonsbedrifter. Men når du kommer over i offentlig sektor, så er dette et helt annet bilde. Der har du et mye bredere målbilde. Det gjelder innenfor helsevesenet, det gjelder, som vi hørte Naustdal i går, og det gjelder ikke minst i forhold til politiet og lensmannsetaten. Vi har ingen andre etater, ingen andre politiordning i vår del av verden som har et så bredt oppgavespenn som politi- og lensmannsetaten har i Norge. Muligens det blir litt forandret nå, men det blir ikke store forandringer. Og så er det slik at når du setter på toppen av en organisasjon, altså lederens posisjon, lederens posisjon sitter her oppe,
så vil du ofte måtte ta i betraktning et litt videre spenn av hensyn enn om du sitter på en produksjonslinje og skal produsere x antall såper. Du må ta hensyn til, du har øverst ansvar for HMS, du har ansvar for, kanskje du har et samfunnsansvar, vil bedriften påstå at du har. En nøkkelbedrift i Sunndal, det er klart de har et samfunnsansvar. Du må ha litt bredere perspektiv. Og i dag så kommer vi inn på dette her med å ha breddeperspektiv. Breddeperspektiv. Er du her? Så er du her. Og jeg har brukt da litt av sykehusprosessen som et eksempel på dette med perspektiver. I dag så får vi fremlagt sykehusinnstillingen fra Helse Midt. En spennende sak. Har de da favnet et smalsporet oppgavebilde? Eller har de favnet et bredt samfunnsvirkningsbilde? Det er spennende. Nå skal vi gå videre med lederens oppgave å føre virksomheten mot de fastsatte mål. De målene kan altså være fastsatt av et styre for et aksjeselskap, eller et direktorat, politidirektoratet eller helse, hva det er. Altså, det kan være bredt sammensatt, avhengig av målet. Men dette innebærer at lederen må legge til rette og påvirke organisasjonen. Det kan være en styre eller en direktør, avhengig av omstendighetene. Men dette må han påvirke arbeidsrutiner, holdninger og kultur. Det er lederens oppgave. Og da skal vi sette det inn i beredskapssammenheng. Beredskap, jeg begynte veldig tidlig med en tidslinje som går ofte igjen. Vi går mot høyre, og så har vi fase 1. Det er den alminnelige driftsfasen. Beredskapslederen i Kristiansund, han tenker på den alminnelige drift, møte neste uke. Vi må ha noen møte med den organisasjonen, og så skal vi ha møte i beredskapsrådet. Vanlig drift. Så skjer det noe brutalt. Hendelse. Det er da aksjonsfasen. Og så er det normalisering her. Tilbake til drift. Er du leder, så må du ha fokus på. I dag så er det vanlig drift i banken. Vi skal ha forebyggelse for at ingen kommer inn og stjeler pengene våre. Den dag de sprenger velvdøra, ja, da er det aksjonsfase. Uka etter må vi få tilbake arbeidet og få tilfredsstille kunden og lage nye rutiner. Da er vi tilbake til normalisering. Dette er det helt generelle bildet. Og de tre fasene må vi ha i hodet når vi snakker om samfunnsoverhet og beredskap. Vi er her til daglig, og så skal vi minst mulig smertefullt over til normalfasen tilbake. Og jeg begynte denne forelesningen ved å si at beredskap er et spørsmål om å ha fokus på avvik. Muligheten for avvik, steng avviksmuligheten, altså redusere sårbarheten og komme tilbake til normal drift. Vi skal tilbake til normaliteten. Dit skal vi. Altså, vi må være litt oppmerksom på, er vi nå i en driftsfase og planfase? Der er til daglig beredskapslederen, til daglig så er han der. Når alarmen går i Kristiansund kommune, da må han beredskapslederen kalle inn, og de må organisere og gjøre de operative beslutninger. Og så når det er ferdig, så skal de tilbake og snakke med forsikringsselskapene og få ordnet opp i økonomien og rette på skadene, og da tilbake til normaliseringsfasen. Til ledelsen, og når jeg snakker om ledelsen, så kan selvsagt det være i en mindre bedrift en person. Eller i en større bedrift så kan det være en annen person litt lenger ned i hierarkiet. Så når vi snakker om ledelse, så vil du det. Normalt, det er kjent på at vi har noen sterkt hierarkiske oppbygde ledelsesformer eller struktur, og så har vi noen sånn
lav skala, altså med et veldig bredt og få trinn, egentlig. Men ledelsen må være bevisst på hvordan den ledelsen oppfattes. I et politidistrikt, eller på sykehus, så må man være oppmerksom på hvordan man oppfattes. Og det tror jeg faktisk er litt undervurdert enkelt element. Både internt og eksternt, avhengig av fase og omstendigheter i de tre fasene vi hadde her. Jeg tror vi kan si allerede nå, uten å røpe noe mye, politidirektøren gjorde i aksjonsfasen nå som OP en god figur, oppfattet internt i etaten, synlig. Han var oppmerksom på hvordan den oppfattes internt og eksternt. Vi skal ikke snakke mer om akkurat den saken, for det har mange andre elementer i seg. Husker dere Lodve Solholm under raset i Fjelltunveien, var det det het? Den der blokka som raste ut. Han var da vikarierende, eller han var på Stortinget, men han samtidig så var han varaordfører i Ålesund. Og av forskjellige grunner så måtte han steppe inn i ordførerstolen, sto frem på TV-en, og det var tydelig at det at han sto frem og var så tydelig, det var et god lederopptreden. Han var synlig og klar. Tok ansvar. Avhengig av fase og omstendigheter. Så det å være leder, det er noen utfordringer. Så er det en av mine mange observasjoner. Jeg er blitt satt til å se en del sånne organiserte virksomheter. Du finner ikke én organisasjon ute i dette landskapet med god beredskapsforståelse uten at beredskap er prioritert av lederen. Lederen, eller ledelsen, avhengig av hvor stor bedriften eller virksomheten er, og hvordan det er organisert, den må synliggjøre en prioritet for å ønske seg under enhver omstendighet å komme tilbake til normaliteten. Det er det ene. Det andre postulatet, du kan finne organisasjoner med lav beredskapsforståelse, til tross for at ledelsen mener beredskap er høyt prioritert. Og det er ikke så vanskelig å finne. Når Riksrevisjonen kommer på besøk, eller noen av oss er med av som tilsynsbesøk, så kan du ofte møte på det at ja, det har vi tatt vare på. Men når du går inn og ser hvordan dette er, så er virkeligheten ofte, svært ofte, en annen enn det du får høre ved den første presentasjonen. Og det forteller oss alle, og det er et evig tilbakevendende punkt, hvordan er beredskapsforståelsen og kommunikasjonen av den mellom toppledelsen eller ledelsen og de som tross alt skal gjøre forskjellige håndgrep i organisasjonen. Så den kritiske faktoren, det er det som kommer. Ja, kom igjen. Ja. Det er mange planer. Legg merke til vår utmerkede foreleser fra, det var vel han fra NSM i går, Dyrhaug. Han redegjorde for sine observasjoner på en veldig god måte og billedlig måte, eller klart møte. Han sier jo at nei, dette har vi jo. Og så har han pekt på en eller annen sånn sikkerhetsleder som sitter et eller annet sted. Men han har ikke den, og begynner å se inn på dokumentasjon. Det gjelder jo særlig ofte dette med spørsmål om dokumentasjon. Men også om folk har øvd, kjenner de håndgrepen, og så videre. Så de kritiske faktorene er særlig hvordan ledelsen agerer, gir signaler og føringer som kommuniseres tydelig og på en måte som skaper forståelse og involvering i en felles oppfatning. En felles oppfatning om de beredskapsmessige utfordringene, basert på et realistisk risiko- og trusselbilde. Et realistisk risiko- og trusselbilde.
Da går jeg også litt med referanse tilbake til Dyrhaug og Simonsen også i går. Og det har jeg nevnt for dere før. Vær skeptisk når noen snakker om nulltoleranse. Altså det er ofte lett, det er ingenting som er så lett som å overselge. Og når man snakker om at dette kan vi ikke akseptere, vi skal ha null drept i trafikken, jeg synes at det er altså en veldig, det blir nesten litt sånn manipulerende. Alle vet jo det at har vi trafikk i Norge så vil det gå liv. Det vil gå liv. Så en realistisk risiko- og trusselbilde, for det har man en realistisk og felles forståelse av dette, så tror jeg det er bedre plattform for å bekjempe risikoen eller redusere sårbarheten på et bedre grunnlag. Viktig at bedriftens ansatte er noenlunde enige med ledelsen og omvendt i hvilket risikobilde og trusselbilde vi står overfor. Da begynner det litt underlig, og jeg prøver å gå bort fra foiler med masse tekst til få stikkord, og så heller kommentere og fylle ut, og det må jo svært gjerne gjøre det notater. Skal vi ha god beredskap i en organisasjon eller med drift, så må vi se på ledelsen. Det må du i alle fall se på. Begynn med ledelsen. Og hvordan fungerer disse forskjellige elementene som vi i studiet er klar over må til? Og da kan jeg begynne. For det første, ledelse i seg selv må være deltagende, altså må inn i å la seg bli informert. Ikke bare beredskapslederen, ikke bare noen under og langt nede i organisasjonen skal reise på et møteseminar og bli orientert om hva er risiko. Men altså ledelsen selv må ha et realistisk risiko- og trusselbilde. Forståelse av hva dette dreier seg om. Og det synes jeg Dyrhaug satte på spissen, eller var veldig flink i går til å få fram at dette er ofte et kritisk spørsmål. Ledelsen må ha kompetanse, det vil si de må i hvert fall sørge for at man har til disposisjon kompetanse. Jeg vil jo ikke si det slik at enhver bedriftsleder må gå på beredskapskurs eller studere beredskap, men hvis han ikke kan noe godt om beredskap relatert til sin virksomhet, så må han i hvert fall sørge for at det er noen der som kan supplere og gi informasjon og perspektiver inn mot styremøter, for eksempel, at det er noen som har kompetanse. For jeg håper at når dere er ferdige med fire semestre, eller nå er dere blikkelig ferdige med tre igjen, så vil dere sitte tilbake med et godt inntrykk av at dere har blitt tilført betydelig kompetanse og forståelse for beredskap. Ledelsen må selvsagt sørge for at det er en sammenheng mellom ressurser, kompetanse og trussel- og risikobilde. Det nytter ikke å være så veldig opptatt av digitale trusler hvis ikke man har nødvendige ressurser og kompetanse i bedriften til å være et realistisk vern mot det. Som Dyrhaug sa, man klarer aldri å beskytte seg 100%. Det vil være urealistisk forståelse, men man kan gjøre svært, svært, svært mye med enklere midler. Når det gjelder mange av, vi kan ta nødetatene. Jeg kjenner jo politiet rimelig godt. For 10-12 år siden så lovte jo politiet at de skulle ha lesebrett i bilene som kunne gi informasjon der og da, om å sørge seg oppkobling på alle nett- og informasjonsbanker som politiet måtte ha, både inn- og utland. Men det er jo først nå at det er installert i en del politi,
distriktet, så vidt jeg forstår. Tilsvarende nødnett har vi jo da brukt all for lang tid på. Så dette med ressurser, det er ofte vi ser det at behov er meldt inn. Det er truffet beslutning om at dette går vi for, men det tar veldig, veldig lang tid før det kommer. Og i mellomtiden så opplever de som er i utøvende operative ledd at de mangler de ressursene de så svært gjerne skulle hatt. Det er et veldig kritisk punkt. Det at man har en ledelse som er tydelig. Hvis jeg på slutten her skulle lage et stort stikkord som jeg ville husket her. Konsistens. Konsistent i alle føringer. Og det er ikke et uttrykk som brukes veldig nå i norsk uttrykk, kanskje, men det sier noe om at det er i god samsvar med, og det gjelder både i kvalitet og i tid. Det hjelper ikke i 19 at man her på et bestemt år sier at nå skal vi prioritere. Dette skal alle styrker ha. Alle brannvesen i Norge skal ha det utstyret, sier DSB. Hallo! Hei. Da må man sørge for, man må ha steierevne til å sørge for at det blir realisert. Men det som veldig ofte skjer, det er det at når vi har truffet beslutning om at vi skal kjøpe inn et utstyr, beskyttelsesdrakter eller hva det må være, så dukker det opp her en ny begivenhet som torpederer gjennomføring av den beslutningen. Det skjer veldig ofte. Og da hjelper det ikke, da har vi kanskje spilt mye ressurser. Så når det står tydelig og konsistent i alle føringer, så det vil si at man må ha steierevne. Hvis man først har sagt at dette er så prioritert, dette er så toppviktig, dette må vi gjennomføre. Og så setter vi det på program. Vi skal gjennomføre dette. Ja, da må du kjøre den til mål. Da må du kjøre den til mål. Hadde du innsigelse? Kom igjen. Men jeg har litt inntrykk av at det høyere opp i byråkratiet, det blir tatt avgjørelse etter lengre tid tar det også. Ja. For at det skal mer utgreies. For eksempel det med nødnettet. Det kommer nye moment som ikke har vært tenkt på i forbindelse med planlegging av det og sånne ting. Så det er det er jo lettere at det blir utsatt etter høyere opp. Det blir tatt avgjørelse, ja. I stedet for lokalt på et brannvesen at vi skal kjøpe inn det og det utstyret, så kan vi gå og kjøpe det. Sånn som nødnettet, noe som blir installert i alle, ja. Brannbiler, politibiler og ambulanser, så er det kommet mer hindringer på veien, føler jeg, ja. som må løses, ja. For at det skal fungere i fremtiden. Ja. Det høres kanskje rart ut. Jeg kjenner til en del av beslutningsprosessen som skjer på et rimelig høyt nivå, for å si det sånn. Og jeg er dessverre veldig enig. Veldig enig. På beredskapsspørsmålet, og det henger nok sammen med at det fremstår ikke alltid så økonomisk fornuftig å gjøre og kjøre fullt ut beredskapsrelaterte investeringer og utstyr. Fordi at altså, vi er et veldig penge. Det er to elementer som kommer inn her. Det ene er sektorindelingen i beslutningsprosessene. Som vi ser nå, jeg sier det at det er synd at ikke sykehussaken i to departementsområder blir sett sammen. Justis og beredskap. Beredskapsministeren er tilført et overordnet beredskapsperspektiv for hele staten i Norge. Og som vi var inne på i går, dette med oljebyen Kristiansund, som da får flyttet ut både politiets operasjonssentral og får flyttet ut sykehuset fra den komposisjonen som var der i 1982, nemlig sykehus, politi og oljenæring og helikopterbasen og sjøbasen. Det blir nå forstyrret fordi det er håndtert av to forskjellige departementer. Det synes jeg er veldig, veldig, veldig uheldig. I Gjørv-rapporten, som sårbarhetsutvalget, påpekte jo det at vi har et styringsmessig problem. Fordi at det er så fragmentert. Økonomiforvaltningen i ett
departementsområde, der skjermer de sitt kakestykke, og så går de et annet departementsområde, der skjermer de sitt kakestykke. Men beredskapen er jo ofte den som lider, fordi man ikke har sett disse sammenhengene som er mellom de forskjellige departementsområdene. Det er en veldig, veldig stor utfordring. Så jeg står på det, at det er et veldig viktig, viktig element, tydelig, og når jeg sier at på sikkerhetshensyn eller beredskap, jeg begynte med det at regjeringen har det overordnede ansvar for samfunnsberedskapen. Og det er jo her, på toppnivå, at man må ha et felles risiko- og trusselforståelse og tydelig konsistent i alle føringer. For det er som du sier, at vi kan lett på, vi kom ofte i den situasjonen, at i stedet for de rette linjene som jeg har tegnet deg, så har du en statlig styring, altså internt i staten Norge, så har vi fra toppen her og ned her, så har vi forskjellige sånne styringslinjer. De går sånn om hverandre, helt ukoordinert. Knyttet til samfunnsberedskap som er så viktig, så burde vi ha rette linjer, hvor alle peker mot en bedre beredskap. Var dette litt tåkete? Skjønte dere hva jeg mente? Det er ikke helt at dere er enige, men skjønte dere hva jeg mente? Jeg mente at vi har et styringsproblem knyttet til alt for fragmentariske løsninger, hvor man innenfor et departementsområde, eller et direktoratsområde, har sitt kakestykke, og så er det veldig få at det er noen som ser helheten. Mener du at de som arbeider ikke tro mot strukturen? Jo, absolutt. De som er på lavere nivå, de er så tro som bare det. Men vi har et beslutningsproblem knyttet til de store offentlige programmene, som gjør at vi har så brukt så mange år på nødnett, og alle disse forskjellige store programmene. Helikoptersaken, alt sammen. Kom igjen. Når du prater beredskap, yeah. Regjeringsperspektivet, hvor er det egentlig beredskapen hører til under? Hvordan har vi en spesiell departement som driver spesielt med beredskap, fordi at jeg husker jo om to ting i Lensa, ja, at det var, ja, lurt på hvor var det egentlig lånet? 22. juli, ja. Kommisjon. De viser tilbake til sårbarhetsutvalget, som sier en av hovedkritikkene den gangen, det er at det er alt for fragmentarisk. Det er ingen som tar det overordnede koordineringen virkelig på toppen. Og dermed etter 22. juli så sa regjeringen i det minste, som et forsøk på å komme den kritikken i møte, så omdannet man Justisdepartementet, som hadde i sin stillingsinstruks, eller sin oppgaveportefølje, et visst koordineringsansvar. Men det var så ullent. Og så gjorde man da det at man la stillingsbetegnelsen for justisministeren til justis- og beredskapsminister, og så skapte det skapt noe, det ble sagt om at man skulle i enda sterkere grad sørge for denne koordineringen. Men man har altså ikke gått så langt som sårbarhetsutvalget anbefalte, nemlig det bør være ett beredskapsdepartement. Om vi går hen mot en krig eller store kriser, så bør det være de andre departementene må finne seg i det, sier Willoch. At når det gjelder samfunnsberedskap og beskyttelse, som er så viktige spørsmål for statens forpliktelser, så bør det være ett departement som har en klar statsråd, som er i dag, og det jeg opprettholder det kritikken, eller det synes på kritiske merknaden, vi har alt for fragmentarisk, vi har ikke kommet langt nok når det gjelder koordinering av beredskapsmessige spørsmål. Så konsistent og tydelig i alle føringer, og det betyr altså i bredden, et lederskap må i sin bredde være konsistent, ha felles politikk, drive gjennom de samme sett av føringer, og ikke noe sånn konglomerat av styringer. Og det gjelder også i tid. Man må ha steierevne. Det her er jo også et... Kom igjen. Konsentrerer jeg ganske mye rundt ordet ansvar, ja, og beslutsomhet. Så da tenker jeg nå på selv at den dagen kanskje vi er så heldige, eller får utøve det vi har lært her da, ja, så
så er det nesten sånn at man går og gruer seg til å ta ansvar for konsekvenser. Kan det bli så stor at man både blir hengt ut og litt av hvert? Nei, hvis du for eksempel tenker deg inn i en beredskapslederrolle i en kommune da, så er det klart at der er det jo kommunestyret etter loven som har ansvaret. Og det er jo kommunen som har ansvaret for å organisere den tjenesten. Og om du blir en beredskapsleder, så vil du sannsynligvis bli noe i nærheten av det som han fra Kristiansund, Torbjørn Sagen, ja, jeg blander på det navnet flere ganger, gir uttrykk for. Han får et oppdrag, han har en stillingsinstruks, tror jeg han skisserte, og så arbeider han innenfor der. Men skjer det noe virkelig galt, så er det selvsagt ordføren og kommunestyret eller bystyret da, som står ansvarlig. Men det er klart at du kan vel risikere, for eksempel hvis det skjer en uheldig omstendighet knyttet til en lokal krisehåndtering, så kan det bli selvsagt at Tidens Krav og TV2 ringer og spør hva gjorde dere her. Kom igjen. Alle som har en eller annen rolle i et beredskapsarbeid må jo finne seg i å bli revidert, ja, etter en hendelse, og det er jo ubehagelig hva det, ja, er, men det er jo den eneste måten å faktisk, og du blir veldig sånn pekt opp av sånne personer hvor jeg er. Ja. Men igjen med det er så vanskelig å, ja, sier Norge jo da, også styre noen konkrete tiltak på beredskap og finne på kryss og tvers av departementet og sånn. Ja, nå har jeg pekt på et generelt poeng som gjelder på virkelig tung styring. Og jeg opprettholder det at vi har et for lite koordinert styringssystem på tunge spørsmål som absolutt har med samfunnsutviklingen å gjøre. Jeg tenker også spesielt på den situasjonen som militære er igjen, og kanskje vi skal begynne å oppløse inn og forsvare sammen. Ja. Absolutt. Vi var litt inne på det her i går, dette med eventuelt reformer i HV for eksempel. Det er klart det at hvis virkeligheten, altså hvis dette bildet endres, så vil jo de andre elementene måtte justeres deretter. Får man nå en beskjed om at det er en overhengende fare for at vi får en terroraksjon om 14 dager, så er det klart at det må jo, jeg har ikke noe grunn til å tro det, men altså, det er klart at da må man virkelig sjekke at man har kompetanse på de riktige punktene, at man har ressurser på de riktige punktene, at man må ha en tydelig og konsistent i alle føringer. Det må ikke bare være noen som sier at dette må skje sånn og sånn, det må alle gjøre, som kan komme i befatning med krisehåndteringen, og ikke minst dette er jo et nøkkel for kommunikasjon. Ja, etter hvert som det skjer, du brakte opp et veldig relevant spørsmål nå, når vi ser, det er jo ganske spesielt hvis du sammenligner Forsvarets uttalelser i fjor med i år, så ser vi nå at fra Forsvarets side så gir man jo relativt åpent inntrykk for at det sikkerhetspolitiske bildet er i endring. Ganske åpent. Og det betyr at da legges jo nå inn mer synlige beslutninger som bygger opp om det nye bildet. Nå får vi nye synlige prioriteringer internt i Forsvaret på grunn av et nødbilde. Jeg er ikke sikker på om vi for 3-4 år siden, dersom Marjata hadde blitt skipsdåp i Tresfjorden for 3-4 år siden, jeg er ikke så sikker på om statsministeren hadde vært der og knust flasker på baugen. Altså, folk flest har fått et helt annet syn på at omgivelsene våre, vi er kanskje på vei ut av det veldig trygge og stabile forhold som vi har hatt rent sånn sikkerhetspolitisk. Ja, så kom jeg på samvirke. Hvis ikke du satser på samvirke, da vil du bli en ensom person. Og da kan du si slash ensom person, selskap, organisasjon, så videre.
fordi vi har jo ikke sivilforsvar overalt i samfunnet. Vi har ikke brannvesen overalt i samfunnet. Vi har ikke disse nøkkelressursene overalt i samfunnet. Og da må man samvirke de seg imellom. Legg merke til at det er ikke uten grunn at i brannloven så har vi en bestemmelse som sier at når brannfolkene kommer fram som første til ulykkested ved en bussulykke, så har de myndighet som politi på åstedet, inntil politiet kommer. Det er jo et utslag at vi ser at vi kan ikke få alle ressursene ut og fram i en ulykkeshåndtering, altså i aksjonsfasen. Derfor så må man satse på samvirke, og det betyr at man må trene på samvirke. Det må ligge samvirkeperspektivet, må ligge i risiko- og sårbarhetsanalysen og beredskapsplanene. Derfor må operasjonssentralen i politiet ha oversikt over hvordan er det med ressursene i de tilstøtende nødetatene. Hvor er kontaktpunktet? Hvor er siste øvelse? Altså, hva gjorde vi galt på siste øvelse? Samvirke er særlig i Norge så viktig fordi at vi har det topografi og befolkningen spredt sånn som vi har. Derfor så en av de første dokumentene dere hadde på pensumlista, det var en stortingsmelding hvor altså regjeringen Stoltenberg II var det vel, som introduserte samvirke som det fjerde prinsipp. Nærhetsprinsippet, ansvarsprinsippet, likhetsprinsippet og samvirke. Så er det kjepphesten når det gjelder organisering, som jeg var vel inne på denne her i går. Jeg snakket hittil på dette med ledelse generelt, men når det gjelder det å organisere ledelsesapparat, eller organisere struktur som skal være inngrip med beredskapsutfordringer i samfunnet, enten det er i stort eller det er smått, så må man gjør klokt i å minne seg om dette, hvor viktig dette her er. Jeg sa i går at en organisering av sykehusstruktur eller politistruktur, den må altså være den må være måleffektiv. Man må oppnå det målet. Jeg begynte denne serien med å si at ledelsens oppgave er å føre virksomheten fram mot det mål som er satt for virksomheten. Og for politiet er virksomhetskravet at man skal, politiets paragraf 1, skal beskytte samfunnet og ro og orden og kriminalitetsbekjempelsen. For sykehusvesenet eller helsevesenet så er jo målbildet gått igjennom av Naustdal i går. Og da må man ha organisering av disse instansene som sørger for at man når målene. Og så kommer element nummer to. Virksomheten må organiseres slik at den synliggjøres ved å være ressurseffektiv. Vi kan ikke ha et sykehusvesen eller politivesen som i sin organisasjon får ressurssløsende effekter. Dette er helt unødvendig å organisere seg på denne måten. Den står jeg steil på. Vi må huske på at politi, helsevesen, brannvesen, ambulansene, ja, det er jo så mange av deler av det offentlige apparat, de er til for brukerne. De er til for brukerne. Det er pasientene, det er de som trenger polititjeneste, det er de som trenger branntjeneste. Det er altså med å være tillitvekkende. Og hvis det er slik at publikum, for eksempel en by, skulle oppleve at brannvesenet bruker så mye ressurser på forebyggende møter og går rundt i tilsyn, at det skulle gå ut over vaktberedskapen slik at de hemmes i det å bekjempe akutt brann. Det er klart at da vil du falle ned på det kriteriet der. Så man må satse på først og fremst å ivareta det som er kjerneoppgaven. Det gjelder også politiet, naturligvis. Man må satse først og fremst på kjerneoppgavene. For ellers så vil du få i bildet i avisen, TK og overalt, så vil du få kritikk
Og systematisk og berettiget kritikk, det går ut over det som er tillit, det går ut over tilliten. Så ledelsen vil alltid måtte forholde seg til et omland, omverden, prioritere det riktig, organisere det riktig, fordi hvis det ikke gjør det, så svekkes tilliten. Og tilliten er dere og vi alle helt avhengige av. Så man må huske på det at disse tjenestene, de er til for, de er konstruert for, og de har gitt ressurser for brukerne. Det må man ikke glemme. Nærhetsprinsippet. Man må sikre at det hjelper jo ikke mye om en brannordning på Nordvestlandet har god tillit i DSB og Oslo. De må ha god tillit her. Det samme gjelder alle blålyssituasjoner eller instanser. Man må sikre lokal involvering og samvirke. Jeg kommer tilbake til Gyllevognen i Sogndal. Altså, den lokale involveringen bestod jo i det at det var jo ikke så mange av de offentlige instansene som var på tegnebrettet være blålysaktører som kunne komme mest mulig effektivt inn på banen. Men det avgjørende viser jo analysene at det var disse bøndene som kunne komme og samle vann og sprøyte vann med de sine gyllevogner. Så den lokale involvering og samvirke, det er nøkkelen, særlig i et land som Norge. Særlig et land som Norge. Det så vi også i Kvarn og i 92. Ja, det var det jeg ville ha få foreløp. Dette komprimerer mye av dette med ledelse. Håper at dere med dette har litt bedre grunnlag for liksom noen sånne, i hvert fall noen sånne, skal vi se, stolper å henge både utdanningen på og lederskapet på når dere kommer ut og føler at dere har fått med dere noen refleksjoner knyttet til det å fungere som ledere. Spørsmål til dette? Merknader, innsigelser, ville protester, mottas med takk. Har du ikke noe? Er du enig? Ja vel. Da er dette min på agendaen. Og jeg ble ferdig så tydelig. Ja, det kunne jeg jo. Vi kan komprimere av og til. Da er dette min siste forelesning. Er du ikke bitten lenge nå etterpå? Ordføreren, ja. Ordfører Ustad. Jeg la